Velkommen til NM Figurjakt 2019 fra Brandstadkampen Lerdubane her på Ringebu. Her er Ringebu og Fåvang Jeger og Fisk som er arrangør i år. Mitt navn er Bjørn Kristoffer Kjellestrud, og jeg sitter her sammen med Vidar Nilsen. Noen av dere vil sikkert kjenne oss igjen fra NM i fjor i Sannidal. Vi er på plass igjen, akkurat like varmt der da. Jeg vet ikke, Vidar, er du klar? Nå er vi klare. Nå må vi bare vente på at skytterne kommer fram til tredje finaleholdet, så får vi dem på skjermen, tenker jeg. Ja, for det er jo sånn at finalen er, det skytes på fire hold, og av en del geografiske utfordringer så filmer vi da hold 3 og 4, er det ikke sånn? Det er sånn. Ja. Og da er de vel så smått i gang, er de ikke det? Eller er det rett før de starter på første holdet? Ja, nå hører vi de driver og smeller litt i løpet bak, bak oss her, så jeg tror faktisk de er så smått i gang nå. Ja. Og det vi kan si da er at i finalen så er det da i utgangspunktet de 20 beste som som skyter. Ja. I dag er det tre stykker, eller to ekstra, som har, ja, altså, så det er 22 skyttere i finalen. Og det er jo veldig jevnt i toppen her. Det er det. Så det er ting som tyder på at det kan bli en spennende finale. Absolutt. Det er kun én da som har fylt innledende skyting, ja, i løpet, som har 200 poeng. 200 poeng. Ola Berntsen fra Løiten JFF. Ja. Og så har vi like bak er det faktisk fire skyttere med 199 poeng. Det er imponerende det, altså. Kanskje vi skal ta en kikk på den gjennomgangen av løypa, sånn at de av dere som ser på kan se litt hvordan det foregår ute i løypa, der skyttere har gått nå i hele dag. Er det 10 poster da i innledende skyting? Og de fleste figurene, de kommer da på en sånn vajerstreng nedover, en stålfigur med en liten papirlapp inni, så er den der hvite flekken. Så teller man antall hagl som man får inn i papirlappen, og så får du anvisning som du så der på, ja, skjermen. Og da er det vel sånn at det er maks 10 poeng per... Maks 10 poeng per post. Her, ja, er en liten variant med en figur ned og en opp. Ja, og det er det som er ekorn, er det ikke? Dette er klatrende ekorn. Ja. Nedover og oppover. Så her gjelder det å henge på. Så kan det være stillestående figurer. Her får en stillestående hare og et løpende rådyr. Ja. Ja. Ganske mange artige kombinasjoner av dyr som det er ikke like alle, ofte man treffer akkurat de kombinasjonene i skaven, men... Nei. Det er vel ikke så ofte man jakter tiur og grevling samtidig, for eksempel? Nei, ikke voldsomt ofte. Eller rev og ann, for den saks skyld. Og så er det vel også forskjell på hastigheten på de forskjellige, sånn at noen er vinklet brattere og kommer raskere enn andre. Ja. Her er noen som går relativt sakte, og så får man noen figurer som går veldig fort, og så er det jo det som er litt av utfordringen, da, å klare å kontrollere hvor langt foran skal man holde. Og her blir det litt sikting. Her må du være nøye og, ja, virkelig pirke inn flest mulig hagl i den pappen. Så her er det jo mange da som skyter med relativt trange sjåker. Mye trangboring for å få samlet hagla mest godt. Mulig, ja. Mest mulig. Og så må du være pinlig nøyaktig når du skyter. Ja. Så bruker vi her, siden vi skyter på stålfigurer, da, så bruker vi blyhagl når vi skyter på de her, da, så ikke, ja, det skal bli noe rikosjett og sånne type ting. Ja. Ja. Og her kommer jo da to figurer to på figurer, hver post. Ja. Som regel så slippes det en figur først, og i det du skyter så slippes figur nummer to. Ja, riktig. Her var det først skyting på et stillestående rådyr, og så kom det en løpende figur til slutt.
Hold 10, det er da siste, siste holdet. Siste posten I løypa. Først en liten harepuss som fyker oppover, og så kommer en figur skrått nedover. Ja. Så da har du gjort jobben da, så det 10 hagl I hver av de papirlappene, og 200 maks oppnåelig I innledende skyting. Ja. Da det jo imponerende av Ola Berntsen som, som går inn I finalen med 200 poeng. Det. Absolutt. Det, han har skyttet I et par finaler tidligere, men han har nok aldri gått ut I tet I finale I figurjakt før. Nei, riktig. Ja, som dere ser så det I hvert fall fantastisk vær her på Ringebu I dag. Det har vært... mange grader det? Jeg har ikke sett noen gradestokk, ja, men 25. Være. 25 må det være. Så... Og det en god del folk som har linet seg opp I, på standplass her for å følge med. Nå det vel også sånn at når det nærmer seg siste holdet I finalen, så vil publikum kunne trekke litt nærmere og komme litt tettere på skyttere. Sånn at det vil jo gjøre opplevelsen antageligvis litt bedre. Så det I hvert fall... sett mye blie folk I hvert fall som har vært her I dag. Ja, ja, ja. De der som har bemannet kiosken her har hatt nok å gjøre. Jeg tror det, de har gått mange liter lapskaus. Lapskaus og vann og cola. Ja. Ja. Så. Får vi se om det noe action på de skyttere snart, sånn at vi kommer ordentlig I gang. Det får vi satse på. De begynner å gjøre seg klare funksjonærene her nå, så... Da skal vi få inn... Da... Så alle som vil, trekker ned på berget med denne blå funksjonæren der, så ser det glatt på ryggen på skyteren. Da fikk de beskjed om det jeg nettopp sa, om at de kunne ta seg en tur ned. Da har vi fått inn en gjest I studio her, det For dem som vil, og jeg anbefaler det slik at oss skal gi skyteren en skikkelig applaus. Og sitte tett på skytteren, det har de bare godt på. Mange av dem som I finalen ja. Såpass irriterte at de vant med dem. For mange så en ny opplevelse. Ja. Mm. Så før å spille finalen så kan folk trekke ned på berget og på grasletta frem på turen, men ikke gå ned. Da jeg litt usikker på om det spikeren som går ut på... Ja, nå får jeg beskjed om at det folk hører oss uansett, så da prøver vi å fortsette her. Vi har fått besøk I studio av Geir, jeg har dessverre ikke fått med etternavnet ditt. Tidemannsen. Og du Jeg meg. ja. Nei, jeg vel leder for NM-komiteen her på Ringebu og Fåvang da. Ja. Så du har hatt nok å stri med du nå de siste ukene, eller månedene kanskje? ja, det vel ikke noe å ta I for hardt. Nei, det godt unna. Ja. Så heldig å få til her I dag da, med hjelp av værguder og alt som så selvfølgelig ser man tilbake igjen på det som bare veldig, veldig morsomt og hyggelig. Ja. Og selvfølgelig veldig heldig da, som får lov til å lede en sånn liten forening som Ringebu og Fåvang Jeger og Fiske her. Vi har jo en kjempegjeng fått her oppe nå på en sånn hard kjerne på 12-15 personer som hele tiden med og hjelper til. Så. Ja. Helt fantastisk.
Og det jo avhengig av for å få god drift, altså, og at det, det skjer litt i foreningen, at det, du har de, den kjernen som står på. Ja, absolutt. Hadde det ikke vært for den tette samarbeidet mellom alle sammen, så selvfølgelig hadde det ikke gått an. Nei. Nei, ikke det. Og det virker jo som om alt har gått veldig greit nå i løpet av dagen. Det har ikke vært noen store tekniske problemer, og det alt har gått etter planen. Ja, det må jo si det. Ja. Vi startet jo dagen selvfølgelig med noen vanvittige spenninger i kroppen hele gjengen. Og vi fikk testet oss litt grann i starten. Det var litt sånn hard start. Et par veire som røyk og noen sjakler som løsna litt sånn. Men når det ble ryddet opp i og sånne ting, så jeg tror vel publikumsmassen og alle sammen rundt her nå kan si det at vi har lykkes så langt. Ja, så vidt jeg har fått med meg i hvert fall så har det gått veldig bra. Ja, det har kommet mye tilbakemeldinger på at folk liker løypa da, det, absolutt. Det jo noe vi liker å høre da, vi har jo brukt noen timer på det her, så det jo moro det. Ja, og jeg hørte det var noen som også sa at det var litt overraskende vinkling og ting som skjedde i forhold til hva de var vant til fra andre stevner, så det jo tydelig at dere har gjort noe riktig. Ja, altså vi har jo for så vidt vært litt rundt på noen stevner og sånn også, selv om ikke kanskje figurjakt er det vi driver mest med her i Ringebø, så det jo har vi jo fanget opp litt, og vi har jo en del sånne Reodor Felgen-gutter i gjengen som sørger for at tenke litt annerledes det. Ja. Vi får liksom figurer som går litt mot normalt. Akkurat. Hva tenker du her som skiller den løypa her fra mange andre figurjaktløyper? Nei, jeg vil jo i forhold til det jeg har vært vant til selv da, så vil jeg jo si det at jeg tror vel særlig figurer som kanskje går mot tyngdekraften. Mm. Så altså, figurer som går oppover er jo ikke så ofte man ser, og vi har jo laget noen figurer som går oppover. Mm. Og prøvd å finne litt sånn naturlige vinklinger på det som du faktisk kan oppleve når du går i skogen på jakt. Da. Ja. Mm. Og jeg håper jo at vi har lykkes ganske rett med det. Da. Ja. Det synes jeg det ser ut som dere har gjort. Ja. Absolutt. Det ja. Da, hvordan er det de ligger an nå? Er de i gang nå, eller er det... Nei, de er ikke i gang riktig enda, og det er fordi at en så enkel ting som en skriver har faktisk blitt litt varm i toppen her oppe. Akkurat. Så vi fikk en liten pause ut i skrivningen av startkortet til finalistene. Ja, riktig. Håper at det er i orden nå når jeg kommer opp. Men det er jo sånn det stort sett er. Det er IT-problemer som setter kjepper i hjula for det meste. Ja, vi er jo en gjeng med staute gudbrandsdøller, og selv om det er fryktelig mye flinke folk oppi her, så er det kanskje enkelte ting vi ikke tenker så nøye over. Da. Ja. Kanskje en ny skriver hadde gjort seg til neste gang eventuelt. Ja, ja, for dere har jo hatt NM før også. Det var i 2010. Ja, det stemmer det. Det er jo ja. Ja. Det har vi dratt veldig god erfaring av denne gangen. Ja. Det har hjulpet oss fryktelig mye. Vi har luket ut mange feller, tror jeg, som vi gikk i den gangen, som vi slapp denne gangen. Som gjør at hele arrangementet, vi må si, har jo egentlig flytet veldig bra. Ja. Skytterne brukte i snitt 10 minutter kortere på løypa enn det vi stipulerte, og vi ja. Var jo ferdig rundt 40 minutter før stipulert tid på det her, og det må jeg jo si er bare enormt. Ja, jeg har nå fått vært ute og ruslet løypa selv, og det skal ikke si at alt gikk på skinner, det gikk mer på veier da. Ja, det gikk på veier hele veien, og det var ikke noe kø, de var effektivt kjappe, effektive mannskaper, så ja. Og artige figurer og gode skytefelt, så fullt mulig for alle å treffe. Ja. Jeg så til og med at det var mange som skjøt fullt hus på de jeg bomma på, så det er åpenbart mulig. Ja, det er klart at jeg var jo spent bare på forhånd med det med resultater, for det, men jeg ser jo på resultatlista nå, det jo faktisk bare en som har skyttet 200. Ja. Sånn, ja. Kanskje for min del så tror jeg kanskje det var litt overraskende. Jeg trodde kanskje det var flere som skulle skyte 200, mm. Men ok.
Resultatene taler for seg. Vi har vel laget en løype som tydeligvis NM-verdig, kanskje? Ja, det står NM på det seilet de kjører under, vet du, inn til arenaen her. Ja, ja, ja. Ja, det akkurat det der. Yes, da, men da skal ikke vi oppholde deg noe mer, men du har helt sikkert ting å ta tak i. Jeg har, bare sånn helt, har du noen favoritter her da? Du, jeg må ærlig innrømme å si det at jeg har jo et nært forhold til flere av de der øvelsene, men jeg har det. Jeg synes jo det fryktelig morsomt at Ola Berntsen skjøyt 200 her. Jeg synes jo også det veldig morsomt at Trostadkjørn i toppen. Han har vært veldig bra i mange år på dette her, og gjort det bra i år. Veldig morsomt kanskje med nummer 4 der, Knut Ivar Larsen, som nordisk mester i trapp et par ganger, og veldig god på trappskytting, og så også med så høyt opp i finalen på figurjakt. Det synes jeg veldig morsomt. Ja. Så jeg synes det ser bra. Og så en annen ting, det er jo to juniorskytter her som skal gå hovedfinalen her. Ja. Det synes jeg er kjempebra. Og han er jo faktisk yngre junior. Han nummer 5, Loke Gustus Holt, med 199 poeng. Yngre junior, det blir spennende. Det er sterkt. Ja, veldig sterkt og veldig morsomt. Og så jeg må inne og si så langt da. For å si det, vi har jo igjen litt arrangement enda. Så ja, ja. Så langt så synes jeg på arrangørens vegne. Jeg må bare få lov til å takke denne gruppa som har vært her i dag med rundt 40 mannskaper som vi har ute her. De har gjort en fantastisk jobb. Mm. Det har vært en fryd for meg å være leder her og bare få lov til å gå rundt på arenaen her og nyte og bare styre. Det har vært helt fantastisk. Ja, og masse blide folk, vet du, overalt. Ja, det er absolutt. I forhold til det mye, det er noe selvfølgelig, men det vil det jo alltid være. Også, ja, det kommer man jo ikke utenom. Nei. Så nei, jeg er strålende fornøyd og håper virkelig, så jeg vil bare få lov til å si takk for at jeg fikk komme i studio her, og så lykke til med sendingen videre, og så skal jeg se om vi klarer å få i gang finalen igjen da. Ja, gjør det. Takk for det. Hei, hei. Ha det bra. Jeg tror vi bare kan vise noen fine bilder av publikum som koser seg i sola og venter på at skytterne skal komme ordentlig i gang. Som vi hørte så var det litt tekniske problemer med noen startkort og utskrift av de der, som gjør at vi ligger litt etter skjema. Ja, så, det er ikke mye annet vi kan få gjort da enn å vente, så nei, vi ta litt om skytterne etter hvert som de kommer inn til skyting. Ja. Hallo, da vi tilbake igjen. Det her tok litt tid, det her, litt lengre tid enn planlagt, men nå vi tilbake igjen. Nå det rett før de her, på de to holdene vi har rett bak oss. Begynner skytter å komme inn på hold 3. Ja. Vi kan ta en liten kikk på noen høydepunkter fra løypa tidligere i dag. Ja. Starter vi med det? Da starter vi med det. Ja.
Det var jo mye fine bilder der. Det var mye fine bilder. Så ja, det blir veldig spennende å se hva de klarer å utrette nå i finalen. Ja. Jeg hørte så vidt han, spikeren, si det at først ut på finalen, første holdet, han skjøyt 10. Så da har han jo lagt lista for de som kommer bak. Ja da, det spørs da om de klarer å holde unna for de som ligger helt på topp. Det finner vi jo snart ut av. Det finner vi ut av. Nå er jo... Er de jo på gang bak her? Der ser du hvordan figuren ser ut. Den kommer ganske fort, altså. Den kommer ganske fort. Så, ganske realistisk, det der, sånn i forhold til... Så her gjelder det egentlig også å henge på, da. Finne figuren og få lagt seg akkurat passe langt... I forkant og følge i egentlig gjøre dette her veldig rolig og kontrollert. Ja, du kan ikke følge den for langt heller, for det er jo ikke så langt. Nei, du kan ikke ligge veldig langt foran her. Vi snakker kanskje en 10 cm foran, 15 cm foran. Det kommer litt an på hvor fort figuren går da. Ja. Her er det jo litt opp og ned. Vi kan jo kanskje se, vi tror vi skal ha et lite klipp hvor vi ser filmet fra hvordan dette ser ut for skytteren. Vi kan jo kjøre det. Skal vi se her nå? Her, ja, her kommer skytteren. Jeg ser kortset, kornet på børsa, følger figuren nedover og skyter. Her så vi at her lå nok siktet litt grann høyt. Det må vi ta med kompetansen til de som konfigurerte det kamera, det tror jeg vi der. Ja, eller om det er på skytteren, det er vanskelig å si, men i prinsippet ser det sånn ut. Så her, er det, her må man pirke litt grann, ikke sant? Ja. Her må man ligge... Her ser vi den igjen. Ser vi den igjen, ja. Den ligger litt grann høyt nå. Men det ble nok en... Det var tett nok på til at det ble en fulltreffer likevel. Det gjorde det. Så... Og den er jo ikke veldig stor, den der firkanten. Så den er ikke veldig stor. Den er omtrent som en cola-boks eller en snusboks. Ja. Sånn røffelig på de fleste figurer. Og da skal du ha 10 hagl da, inni den lille papirlappen. Det helst. Betyr jo at du må treffe rett på. Du må treffe rett på. Ja. Selvsagt har du litt grann å gå på med en hagsvær, men hvis du bare feier igjennom og skyter på måfå, så blir det bom. Det blir ikke fullt hus da. Ja. Se, da er det... Det er Thomas Nyberge som har kommet inn på tredje holdet. Ja. Det er det. Thomas Nyberge, han hadde 190 poeng, så han ligger liksom 10 poeng bak bestemann. Mm. Det så ut som det var en skikkelig fulltreffer. Her er det peppra med hagl. Det var mer enn 10 høl i hvert fall. Jeg er ganske sikker på at det var mer enn 10 høl. Det tror jeg satt der det skulle. Det kunne se sånn ut. Det er jeg ganske sikker på. Da kommer det vel... Ja, nå, ser vi, nå er det vi som er på her, og da ble kuttet vi akkurat over igjen. Jeg tenkte bare skulle peke og vise at den skytingen vi ser nå foregår rett bak oss. Ja. Sånn cirka opp... Der. Der, ja. Tre ganger ti, ja. Tre ganger ti, fullt hus på Thomas Nyberge så langt. Så det er så bra han kan få gjort det så langt i finalen. Spørsmålet er jo om det er nok, om det holder. Og da er det vel sånn at nå samles alle som da er ferdige med de tre, samles, og så går en og en ut og skyter siste fjerde. Da blir siste holdet i stigende rekkefølge etter hvordan de har gjort det i de første tre holdene på finalen. Så da blir det... Ja. Thomas Nyberg, han er jo ikke noen hvem som helst. Han har jo vært på toppen av de fleste gren, eller i hvert fall haglegrenene våre. Akkurat. Om ikke helt på topp, så er liksom alltid med i finaler og har masse erfaring. Ja. Også en racer i nordisk jaktskyting med kombinasjon rifle-hagle. Akkurat. Så, igjen med mye erfaring. Jeg ser de sender den figuren en runde før de skyter. Er det for at de skal se hvordan den går, eller?
Ja, man får et prøveslipp så man får se hvor figuren går da før man skal skyte. Normalt når man går denne løypa så går man jo etter hverandre, så da får neste skytte for da stå bak da og så se når skytteren foran skyter. Så får man visninga der. Ja, han Lars Gunnar Akselsen som var på der, han har også skytt i fullt nå da på alle de tre første finaleholdene. Ja. Det er, og hvis det blir likt etter siste fjerde, så blir det omskyting da til sudden death? Da blir det omskyting på siste posten til helt til en bomber. Han har blitt litt blassere i rødfargen. Ja, det ser han blir sliten i malingen. Blir litt slitt ganske fort der. Og nå er det vel ikke vanlig å ha røde figurer, er det det? Nei, det er vel litt sånn for at det skulle være litt lettere å se det her på, på livesendinga. Som regel så er det... Oh ja, her, der også var det en pulverisert papillapp. Ja. De kan jo skyte de gutta her, altså. Ja, de... Det er ikke noen sjanser med sjåker som er for, eller trangboringer som er for åpne her. Skyter de så trangt at hvis de først treffer, så er det fullt. Det er ikke noe, man safer ikke på å ha stor hagelsverm her, for da kan man i verste fall risikere at man får en egentlig en brukbar treff, men så er ikke ti hagel i den papirlappen likevel. Fordi den sprer for mye, så det vil man helst unngå. Så her satser man på å skyte tett nok, og at man holder der man skal. Ja, ikke sant? Men altså, man trenger ikke noe spesialutstyr. Altså, her kommer man veldig langt med helt vanlig jakthagle. Har du halv og hel sjåk, så holder det greit. Ja. Halv og tre kvart også, så klarer man seg fint. Så der trenger man egentlig ikke noe spesialutstyr. Ja. Det er vel Kristoffer Holt fra Hvaler som gjør seg klar nå på post 3. Der, ja. Det må vel kunne sies å være en bra treff. Ja, den var... Den ble rett og slett borte. Den ble borte. Vi får se om ikke det er noen... se om ikke det er nok... ja, det er fordi det... Forladningen gikk gjennom lappen og ødela lappen, og da blir det vanskelig å telle treff i pappen. Så, akkurat, så blir det et ekstra skudd på han der. Ja. Men det så ut til å være en del høl i den lappen, det er så vidt jeg kunne se. Jeg er ganske sikker på at det er fullt hus på det skuddet der. Ja, folk følger med i hvert fall. Ja. Det er jo fint vær og god stemning. 3 ganger 10 på Kristoffer Holt. Ja. Da er det altså fullt hus på de 7 første skyttere. Det er det, vet du. De er jo gode, da, de som står her. Det er jo en grunn til at de har kommet til finalen. Det er det ingen tvil om. Jeg blir helt imponert, altså. Det er...
Jon Hagetorp, 10 poeng på kost 2. Skal vi se nå. På kost 3 har oss nå Ole Martin Kjøleby. Han har hatt en 9 på kost 1, 10 på kost 2. Og så nå i gang på kost 3. Ja, det er Ole Martin Øverby som gjør seg klar her. Der, ja, den fikk fart på seg, den figuren der. Der også var det mange høl i den hvite lappen. Ja. Øverby, han er da fra Eidskog Jeger- og Fiskeforening. Det er jo en veldig aktiv figurjaktforening. Ja, akkurat. De hadde jo blant annet NM i fjor. Akkurat, ja. En forening som har arrangert Norgesmesterskap mange ganger. Det var da Marius Sørensen det var tok seieren. Marius Sørensen som vant i fjor. Han ser ikke ut til at han klarte å komme seg så langt opp i år. Vi kan jo også for så vidt nevne at beste kvinnelige skytter i finalen kunne dessverre ikke være her i dag. Nei, altså, hun skjøt sin runde i går. Ja, det var Tonje Fuglås Kvenbø fra Surnedal Jeger og Fisk. Hun har skytt i runden sin og kunne dessverre ikke være her. Hun skjøt 190 poeng, ja. Og blir jo da beste dame. Tonje er jo en som har blitt beste dame i stort sett alle skytegrenene vi akkurat, så har jeger og fisk. Så vet opp ned på et våpen, med andre ord. Hun vet opp ned på et våpen og skyter både rifle og hagle, og er alltid på pallen også da vi har nordisk jaktskyting. Da. Ja, akkurat. Hvor vi skyter kombinert både rifle og hagle. Ja. Både i Norge og i nordisk mesterskap. Skal vi se, der har vi Jon Arne Torp som er på. Og han leverer høl i pappen, han også. Men var det så mange? Ja, det vil jeg jo nesten tro. Ja. Jon Arne Torp, han er jo D2-skytter, eldre junior nå. Han fikk en tredjeplass i NM. Akkurat. I 2015 på ja. Vang i figurjakt. Da var han D1-skytter, yngre junior. Nå viste han fram en femmer. Ja. Det ble en. Han fikk anvist 5 poeng, ja. Så ja. Da mistet han 5 poeng der. Det var en liten strek i regninga. Det vil jeg tro. Det er ikke en selvfølge å ha det. 10 høl i pappen her. Nei, det var det, synes jeg, så at det var ikke fullt så mange høl i den pappen som det har vært i de tidligere. Så vi har jo en juniorskytter til som skal i aksjon nå. Det er Loke Gustus Holt som er D1, altså yngre juniorskytter, som har 199 poeng nå inn i finalen. Så Jon Arne, han tror neppe han kommer til topps blant junioren når han nå dro en femmer. Nei, det kan jo se litt dårlig ut det da, ja. Men sølv, han skal ikke kimse av det heller. Det er Jon Arne, han skyter jo også stort sett alle grener og er like god med rifla som hagla. Ja. Så der også var det også forlandingen som gikk gjennom, tror du? Ja, eller? Det spørs om ikke den. Der er det såpass mange lesbare. Det hørte ved siden av, ja. Siden av, så forrige gang så rev den jo av halve lappen. Ja. Jørn Åserud her fra Bjørkelangen.
Det skal mye til at ikke han skyter fullt. Se kanskje at han, han skyter med sikte da. Han skyter med rødpunkt sikte her. Ja. Det, her er det lov altså å pimpe børsa med litt sånn ekstra utstyr hvis man akkurat vil. Så her sikter du kanskje litt mer enn det du gjør i en del andre haglegrener. Så, ja. Så er det... Her er det enkelte som også velger å gå med rødpunktsikte på børsa. Ja, ser også at andelen av de som skyter med halvautomathagler er nok også større her. Ja. Da, har du, da får du gjerne veldig lang siktelinje, og du trenger jo bare én trangboring her. Her skal de gjerne skyte trangt, så ja, du trenger ikke to løp med forskjellige trangboringer. Så. Nei, han var fra Bjørkelangen, sa du, og de arrangerer jo NM i figurjakt neste år. Ja, da kan vi jo like gjerne annonsere det her og nå. Altså, ja. NM i figurjakt neste år, det blir Bjørkelangen som tar. Ja, 27. juni. Ja. Så er det i samarbeid med Aurskog. Ja. Ja, det blir Bjørkelangen jeger- og fiskeforening og Aurskog jeger- og fiskeforening som sammen går, tar og arrangerer NM figurjakt 2020. Og det blir da lørdag 27. juni. Da er det neste år. Ja. Så det er bare å sette av datoen allerede. Så bare å markere i kalenderen. Kryss av i kalenderen. Så, hvem vet, kanskje vi sitter der og prøver å kommentere det også. Ja, det skal du ikke se bort fra. Kan jo hende. Vi stiller vi hvis... Se, her har vi Oddvar Hansen fra Arbeidernes JFF Sarpsborg Omegn. Han... Han ligger jo an til å bli beste veteran. Akkurat, ja. Og han skjøyt fullt her også, gjorde han ikke det? Det gjorde han. Eller vi kan vel si sikkert at Oddvar Hansen blir beste veteran. Kai Haug, som også egentlig skulle vært med i finalen her, han var ikke til stede, så riktig. Da blir det Oddvar Hansen som blir beste veteran. Det blir han da. Da er... Nå kommer vi inn på ja, Oddvar Hansen. Han hadde jo 197 før finalen, så og har skyttet fullt. Nå kommer neste skytter nå med 197 poeng før finalen. Det er Ole Mathias Fjellskogen. Godnatt, ja. Han er jo en av våre aller, aller mest meriterte jaktskyttere. Ja. Ja, det er ikke noe å lure på at han skjøt 10 poeng der. Det kunne man se helt herfra uten kikkert. Ja. Ole Mathias, han har flere NM-finaler i figurjakt. Han var med i finalen i fjor i figurjakta. Da ble han nummer 11. Og tilbake i 2013 i Rakkestad så ble han nummer 8. Så han har noen finaler, men han har ikke vært helt på topp. Nei, kanskje... Men han har blitt Norgesmester i nordisk jaktskyting. Det ble han i 2018, altså i fjor, ja, på hjemmebane i Hemnes. Han ble Norgesmester i elgskyting i 2012 på Øye 13, og han ble Norgesmester i jaktfelt i Enebakk i 2017. Ja, akkurat. Så han har jo blitt Norgesmester i 3 JFF-grener, og så har han blitt nordisk mester også da i nordisk jaktskyting. Ja, ja, men da... Så... Og nå kommer NMs yngste deltaker, eller i hvert fall... Finalens yngste? Finalens yngste. Det er Loke Gustus Holt fra Trøgstad Jeger og Fisk. Han skyter jo steinbra. Hadde 199 poeng inn i finalen. 199 poeng inn i finalen. Ble best i junior på figurjakt i 2017. Så han... Ja. Et kjempetalent med hagla. Det er tydeligvis ingen tvil om. Skal vi se nå. Ja, det satt det, vet du.
det satt. Det så ut som det meste hagla faktisk gikk gjennom lapen, for det var ikke noe særlig reaksjon i selve figuren. Nei, det ble litt bekymret når det ikke så noe mye reaksjon i figuren der, men... Det kan jo være fordi... Når du sitter i midten, så... Det var ikke noe særlig motstand i pappen. Vi ser, det blir spennende å se hva han får anvist her. 10. Det var fullt hus det. Det var fullt hus. Han får da applaus av publikum i den går ned igjen mot... Da er den jo på 230 av 200... Nei, 229 av 230 da. Det er bra det. Det er ikke så helt, gærlig. Jeg vil jo tro at det er de der fem fra 199 og frem til den med 200 som, kommer til å kjempe om seieren her. Ja, det er vel kanskje det som er mest ligger litt i korta. Ja. Nå kommer Knut Ivar Larsen. Han skal vel si at han er relativt ubeskrevet blad når det gjelder figurjakt. Han... Han ble nummer 15 da i NM 2011 i Skjeberg på figurjakt, men jeg tror neppe han har skytt noe særlig figurjakt etter det, men han er jo en av Norges aller beste trappskyttere. Ja, og skyter spesielt mye nordisk trapp, er på landslag i nordisk trapp, og er, han har vært, i Norgestoppen i, trapp i sikkert 20 år. Akkurat. Ja, sannsynligvis, sannsynligvis mer, og han startet relativt ung også med, skyting. Akkurat. Så, og når vi så, den lappen der, så er det, bør vi ikke vente på en anvisning av 10 poeng på den. Vi trenger ikke det. Den så jo nesten ut som det hadde gått gjennom sånn makuleringsmaskin, den lappen. Ja. Så det er jo artig også å se at det er noen av de som normalt skyter andre skytegrener også, som dukker opp og prøver seg litt på figurjakta, for det er jo artig skyting dette her også. Litt annerledes enn det de er vant til, er vant til. Ja. Men altså, her har du mange også som er figurjaktspesialister, som skyter mye figurjakt, trener mye på figurjakt. Jeg snakket med en gjeng her fra, hvor i hvert fall en av dem er fra, er det Gjøvik og Vardal, Jeger- og Fiskeforening? Der omkring? Ja. Og de hadde møtt opp i dag bare fordi det var, noe nytt og noe moro. Ja. Så det er jo sånn at terskelen for å bli med på figurjaktstevne, den er lav, eller bør være lav, for ja. Dette er noe alle vi kunne treffe noe på. Ja. Og det er relativt enkelt å, være med på, men samtidig så skal du liksom helt i toppen, så, og så, er det jo så helt, må du trenes da. Det er klart, sånn er det jo med det meste. Men det er jo helt noe annet enn en vanlig, altså trapshooting og, lerdue. Det blir jo noe annet når du får... figurer som kommer inn fra forskjellige vinkler og forskjellige hastigheter og størrelser og så videre og så videre. Det er jo mange momenter her som gjør at det ser i hvert fall veldig morsomt ut. Ja, ja, ja. Og det er ikke så mange skudd på et stevne da. Her er jo utgangspunktet 20 skudd da, innledende 20 figurer, men det er jo voldsomt mye poeng du kan både, skal si, tjene og miste på, på et skudd, så, hvert skudd teller. Hvert skudd teller. Ja, Erlend Konstad fra Hølonda Jeger og Fisk som skjøt nå. Han er også relativt ubeskrevet blad sånn i figurjakt sammenheng. Jeg har registrert at han var over 180 poeng på figurjakt i 2015 på Vang, men, men ikke noen sånne resultater. Men jeg vet jo at han, han skyter mye i andre skytegrener, elgskyting, ja, og også med hagla. Så litt sånn allrounder. En allrounder som gjør det jevnt over bra, men som ikke har vært liksom helt på topp i NM-sammenheng. Nei, riktig. Men nå er han der da, så det er moro. Ja. Og det er jo greit at det dukker opp noen nye navn også innimellom, sånn at det er litt rotasjon. Han som er på nå, Kjell Magne Tråstadkjølen fra Eidskog Jeger og Fisk.
Det ser han, jo ut som det var nok høl i den. Den er nok høl i. Kjell Magne, han er jo en dreven figurjakt skytter. Det er jo ingen som helst tvil om. Han har også skytt i finale i NM mange ganger. Han er i form. Han har vunnet. De har en cup som går ned i Hedmark området, Marbury Cup. Akkurat. Og i år så er det Kjell Magne Trostadkjølen som vant den cupen. Så, ja. Og da må han ha skyt i mange stevner og skyt i steinbra hele veien. Ja. Så han er i form. Da er han i sige da. Han har skytet bra de siste årene også. I fjor, da det var på hjemmebane i Eidskog, ble han nummer 25. I 2017 ble han nummer 25. 2013 ble han nummer 5. Og 2012 nummer 9. Så ja. Han har skytet i noen finaler og vært høyt oppe. Han er alltid høyt oppe. Da. Har masse erfaring. Og nå er det vel... Han har vært arrangør av NM. Han har vært NM-general for også en hel haug med Norges mesterskap da de har blitt avholdt hos Eidskog Jeger og Fisk. Akkurat. Så. Husk på anviserpinnen. Skyt imellom der. Da er første skytter klar på siste holdet. Ja. Det er klart. Minken kommer først. Venstre. Ja. Da er det en minkfigur som kommer først fra venstre. Og så er det en... Rev, så det ut som fra høyre. Det kunne se ut som en rev, ja. Det var ikke elg i hvert fall. Det var ikke elg. Så er jo skytefeltet er markert da, med stolper, røde stolper. Så du må skyte innenfor de... Ja, stolpene. Så det blir da mellom de ytterste stolpene der og det skiltet i midten? Ja. Ja. Er det klart? Da er det klart. Her er Anders Bjørkli fra Kongsvinger som er først ute nå på det siste finaleholdet. Ja! Jeg hadde kanskje trodd at de skulle komme litt kjappere på hverandre, men... Ja, nei, de er nok vanskelig nok allikevel. Helt sikkert. Der telles det høl i pappen, tenker jeg, inne i krattet der. Det er jo et godt tegn at man begynner å telle, da. Da vet du i hvert fall at du har treffet noe. Ja, jeg håper å si vi får håpe det er det du driver med. Det er alltid et dårlig tegn hvis du ser han anviser han ikke begynner å bytte lapp i figuren. Rett og slett bare, ja. Bare se kjapp på den og sender han tilbake igjen. Da skjønner du at det her er du ute og kjører. Da er du ute og kjører. Det ble bra med treffere på Bjørkli, men det holder jo ikke da. Nei, det gjør jo ikke det. Han ligger for langt bak. Nei, ja. Ser dere nå, det står bak. Ja. Er det klart? Det er klart! Klart. Da ropes det klart her, så da er det... Ja. Det er jo litt lenger unna for oss nå, så det er ikke så lett å se sånn hva vi tror, men... Nei, det er Lars Håkon Stenre fra Skjeberg Rammein som er skjøyt nå. Takk for å
Skal vi se da. 16 poeng trengte den nå for å tangere fullt hus. Det ble fullt hus, 20 poeng på Stenere. Veldig bra. Husk på anviserpilen for Even. Og han trengte, hva var det du sa, han trengte 16 poeng? Ja, for å gå inn I ledelsen, men ja. Det jo som skytter nummer to, så spørs det om ikke den ledelsen blir relativt kortvarig. Det kan nok hende, ja. Det klart. Da det Jon Egil Bergsløkken som inne på standplass. Fullt hus. På han nå, så går han forbi Stenrød med ett poeng. Ja. Han ser ikke helt fornøyd ut. Nei, men de ser jo rolig ut, de folka her. Ja, de gjør det. Det liksom ikke noen sånne store fakter, selv om det blir fullt hus. Det blir jo spennende. Det ble 4 treff på første figur. Og 10 på den andre. 10 på den andre. 14 til samme. Ja, når den dessverre ikke helt opp. Jeg gjør dessverre ikke det. Da har vi Jon Anders, var det det? Jon Arne Torp. Ja, Jon Arne, beklager. Jon Arne Torp. Det klart. Det spørs om dette holder til å bli norgesmester, men det et sølv, et juniorsølv da. Det det det, og det jo en solid plassering da når du ser det selskapet her. Absolutt. Nå har ikke Loke Gustus Holt vært ute og skyte igjen da, men... Så det kan jo bli et juniorgull også, det vet man jo ikke, så inntil videre skyter jo Jon Arne for gullet. Ja. Potensielt gull, I hvert fall en medalje blant juniorene. Var 10 på første. 10 på minken, ja. 10 på minken. Og 10 på reven. Ja. Det var fullt hus. Da har han I hvert fall klart å holde nervene under kontroll. Ja. Da lederen 239 poeng, 45 poeng da I finalen. Husk på anvisterpinen på reven der. Ja, det betyr I juniorkampen så må Loke Gustus Holt. Han ligger på 229, så han må skyte minimum 10 poeng for å tangere Jon Arne Torp I kampen om junior. Og det vel en stor sjanse for at han gjør, kanskje. Det jo det. Men han kan bomme. Ja da, det Det skal skytes først. Det skal skytes først, det helt riktig. Skal vi se da hva Nyberget klarer å... by på her. Det vel sannsynligvis gode treff, tenker jeg. Ja, det vel mye som taler for deg. Og det god fart på den minken som kommer der, altså. Ja da, det det. Det litt hold på disse her figurerne også. Så. Ja, hvor mange meter det på siste holdet? Var det det som var... Skal vi se, skal jeg ta og gå inn på den der EDB-maskinen min her, så har jeg en oversikt på det. Det klart, ja. Trodde jeg I hvert fall. Neida, vi nok på en 25... Ja, det må du jo... 26 meter, I hvert fall mulig, det opp mot... litt I overkant av det også. Det litt lengre hold enn det som vanlig, ja. Det som på siste finalen her. Når jeg gikk inn på den oversikten, så var det jo selvfølgelig bare de 10 første holdene jeg hadde den oversikten på. Man jo litt hemmelighetsfull overfor finaleholdet. Ja, det og det jo
en del av gamet det. Det at, en del av gamet, så det jo ingen som har fått skyte på de her holdet her tidligere. Nei. De, stor spenning til avvisningen her nå. Det det. Og der klarte du 9 feil på rævet. 18 poeng sammen. To ganger 9 poeng. Ja, var det et lite hagel som sneik seg ut. Da det Raymond Amundsen fra FF Nord-Odal som inne på plata og klar til å skyte sine to skudd. Ja. Oi! Der var han ferdig med årets NM. Skal vi se da om vi får noe poengsum på han her. Trenger 16 poeng nå da for å gå opp i ledelsen så langt. Med 5 treff på minken. Det blir litt snaut. 5 og 10 poeng, 15 poeng på seg. Et poeng unna å ta ledelsen foreløpig. Ja. Ja. Men det en solid innsats det. Publikum klapper han ut. Solid innsats, absolutt. Klart! Så god. Skytterne som er nå, de har 223 poeng da, før de kommer inn på ja, før de kommer inn på siste finaleholdet. Ja! Da vi i gang. Nå vel den avstanden her som sånn, når den såpass stor, så blir det vel mer, litt mer spredning på hagla også, gjør det ikke det? Så det blir litt mer spredning på hagla, men de fleste her skyter med såpass trange trangboringer at, ja, at hvis de bare sikter der i skall, så blir det bra nok. Så er det bra nok. Ja. Da er det bra nok. Fullt hus. Husk på anviserpinen på reven. Da er vi inne på første skytter inn med 224 poeng da, før de siste. Klart! Da er det jo 244 som maks oppnåelig. Ja, det det da. Det Kristoffer Holt fra Hvaler JFF. Ja! Da vi ser det da. Da det 8 skytter igjen i finalen. Ja. Så får vi se da hva Kristoffer fikk her. Skal vi se da om han kan da maks ende på 244 poeng. Ja. Han må ha minimum 19 da for å tangere Ole Martin Øverby som var forrige skytteren vi så der. Han fra Eidskog. Kristoffer Holt, du måtte ha 19, men du legger ikke godt inn 20. Fullt hus. Kristoffer Holt, han skjøt fullt hus. Han ble skjøt fullt hus. Ja, avsluttet han med flagget til topps i hvert fall. Absolutt, da er han foreløpig i ledelsen. Da kneipen seg 1 poeng foran Ole Martin Øverby. Og leder med da 244 poeng. Ja.
Kristoffer og leder NM så langt. Er klart? Vær så god. Da er det Jørn Aasrud, han er 226 poeng. Før de to siste skudda. Ja! Han ser konsentrert ut i hvert fall. Trenger da 18 poeng for å komme litt med Kristoffer Holt som nå leder. Her drar de inn figura, så svetten siler, så da kommer nok resultatet ganske kjapt. Ja, skulle ikke forundre meg om det er to tier, altså. Ja, han var jo rimelig stødig på det forrige holdet, så... Starter med 1 treff på Minker, og 10 på Reiver. Det ble en ener på Minken og 10 på Reven. Han er nok helt... han rister på huet og er ikke fornøyd med den. Nei, det er langt mellom hver gang Jørn Aasrud skyter en ener og får en hagle i pappen. Det var... Er klart! Vær så god. Han endte jo da på 237, og da blir det ikke noe medaljer på Jørn Aasrud i år. Det blir det ikke da. Men han kommer vi til å se i finaler også senere. Og neste år vil han jo da være på hjemmebane, så... Tok seg god tid på den siste der. Ja, det er Oddvar Hansen. Han hadde 227 da, før de to siste skudd her nå. Kan... oppnå 247. Da kan alt skje. Det kan det da. En av to skyttere som har 227 nå før de siste to skudda. Og avslutta NM med 10 poeng på Reven. 10, det ble 10 på Minken. Nå var det så mye applaus at jeg hørte ikke hvor mye han fikk. Nei, han skjøyt fullt hus. 10 på begge to. Fullt hus i finalen. Det er 50 av 50 i finalen. 247 poeng. 247 poeng, ja. Da er han 3 poeng bak Max. 3 poeng bak Max. Han hadde jo 197 da før finalen og har gjort jobben i finalen. Så. Og er jo da også selvsagt beste veteran. Beste veteran også, ja. Så den tittern, ett gull har han nå i boks. Ja. Og det kan jo bli medalje. Vi får se hva de klarer de neste her. Det er Ole Mathias Fjellskogen har også 227 nå før de to siste skuddene. Riktig, så de stiller likt, ja. Han kan oppnå 247 hvis han skyter fullt hus på de to siste. Var kjapp på Minken der. Ja. Og var vel relativt kjapp på Reven også? Ja, det er ikke noe dårlig tegn. Det så ut som Ole Mathias var bra på nå. Han har så mye finaletrening. Han har 3 Norgesmestertitler i sekken fra før. Han er nordisk mester i jaktskyting. Han har skytet i finaler i jaktskyting omtrent fra han lærte å gå, tror jeg. Ja, riktig. Ja, men da skal vi se noe da. Fullt hus. Fullt hus, selvfølgelig. 247 poeng der også. Litt da med Oddvar Hansen. Jeg skulle ikke forundre meg om det blir noen omskytinger her i dag, altså. Vær så god. Det kan nok godt hende det, ja. Ja. Og jeg har vært og sett Loke Gustus Holt i omskytinger også tidligere i år, jeg. Og det er jo... ja, da er det bare å smøre matpakka da, altså, for han gir seg ikke. Nei. Må ha 18 poeng. Må ha 10 poeng for å tangere juniorledelsen så langt. Skyter du 11 poeng, så er du årets juniormester. Ja, det trenger 11 poeng da for å gå forbi Jon Arne Torp og bli beste junior. Jeg er ganske sikker på at han klarer. Ja. Jeg så ut som han var bra på her. Det kunne se sånn ut. Det er virkelig det som han har tenkt på. Han starter med 10 poeng på Minken. 10 poeng på Minken.
Og 10 poeng på Reven. Det var fullt hus I finalen. Fullt hus I finalen. Leder NM med 249 poeng. Og jo da også vinner av... Av juniorkåringen. Junior. Beste junior Loke Gustus Holt. Da det bare å... Ja. Vi gratulerer her fra studio. Han giftig med hagla, så han kommer til å bli han kommer til å bli hard og ha med å gjøre I årene fremover, og jeg ganske sikker på. Og han har mange år foran seg også. Så, han har mange år foran seg. Det helt klart, han D1-skytter da, yngre junior. Ja, og det betyr at hvor gammel man? Da frem til og med det året du 15. Akkurat. Vi får se da Knut Ivar Larsen om han klarer å følge opp han trenger jo da han trenger 20 da for å tangere Loke på det gjør han første. Det klarer han ikke han startet med 6 poeng på minken Ni poeng, så blir 15 poeng. Ja, det 15 poeng. Da ble det bare 244 til slutt da, på Knut Ivar Larsen. Ja. Og da han ute av medaljekampen. Det han da. Da det tre skytter igjen. Kan det stemme? Det tre skytter igjen, ja. Erlend Konstad fra Hølanda nå, som... Det klart! Som står for tur. Det klart, Ken! Ja, klart. Vær så god. Da de klare. Ja! Ja, det kunne se ut som han var litt passiv på det andre skuddet. Akkurat. Vi får håpe han fikk fart på børsa, så ellers det veldig fort gjort å havne bak her, altså. Du skal henge på. Han ser I hvert fall ikke helt fornøyd ut. Nei, han gjør ikke det. Fire poeng på minken. Og Reven da, skal vi se hvor mye det blir. Og fullt hus på Reven, men det hjelper så lite. Da var min frykt for at han var litt for passiv på den andre, ja, den var ubegrunnet. Du hadde helt rett I det. Da gjorde han jobben allikevel. Ja. Det to skytter igjen. Men det 243 da på Erlend Konstad, så da han også ute av medaljekampen. Det er tøft I toppen her, altså. Ja, det ikke noe selvfølge, selv om de har stått og fylt hagl I disse papirlappene hele dagen, så skal jobben gjøres nå helt endes også. Ja. Da trossakjølen klar. Der. Og da siste skuddet. I årets NM avlevert. Han hadde I hvert fall skudd I figuren, det så vi. Det så vi. Altså Loke Gustus Holt med 249. Han har jo nå skytet seg opp og garantert medaljeplass. Han nå. Det har han, rett og slett. Så nå blir det en junior på pallen. På pallen. Og det kan jo se ut som det blir... Ja, det blir jo... Vi får se hva som Trostadkjølen leverer nå. Det må vi. Dårligste kan bli bransje I hvert fall. Det ble bare 4 pluss 10 på Trostadkjølen nå. Da vi på 243. Og det var 4 på minken. Det kan se ut som minken den som de fleste har slitt med på siste holdet her. Visste man. Ola Berntsen på tur. Det klart. Gikk det altså inn I finalen med 200 poeng, som maksimalt.
Og har da skutt fullt hus på i finalen nå. Så får vi se da. Da får vi se. Ola Berntsen. Da er det... Blir det juniors mester? Her blir det gamle klaver Ola Berntsen som endrer på klone skytekarrieren sin med gull. Ola Berntsen han sitter jo i, også i forbundets jaktskytterutvalg og var utskremt litt som forbundets representant også. Så, akkurat, ja. Så det er åpenbart at vi har kompetente folk i styre og stell. Ja, men det er jo greit ja. Å få en bekreftelse på innimellom det. Ja, han ble fritatt jurytjeneste i dag. 10 på første. Var det fullt hus, eller hva var det? Nei, der... Det så ut som det ble en bom, faktisk, på siste skuddet til Ola Berntsen. Det ble null poeng. Null poeng? Null poeng på den. Og det betyr at det er Loke Gustus Holt, junioren, som... vinner hele... Som blir Norgesmester. Som blir Norgesmester. Ja, det må jeg si. Det var overraskende, og nådde en overrasket reaksjon selv. Ja, det... Det var litt overraskende. Litt overraskende resultat. Det er jo selvsagt... det er mye nerver her, og det er en jobb som skal gjøres der ute. Absolutt. Det, så det er beintøft. Så da ble det ikke noe medalje på... Ola Berntsen, ei heller på Kjell Magne Tråstadkjølen eller Erlend Konstad. Da ble det altså... Og heller ikke Knut Ivar Larsen, så her hadde vi... Det ble snudd opp ned på ganske mye, faktisk. Det ble snudd opp ned på ganske mye her. Det blir Loke Gustus Holt, som da blir Norgesmester. Da har vi en yngre junior helt på topp. Og så er det Oddvar Hansen, veteranskytter, og Ole Mathias Fjellskogen, som skal skyte om sølv og bronse. Det er nesten sånn at figurjakt blir skisportens stafett. Da. Så, de sa jo i gamle dager at stafett er stafett. Så kan man si at figurjakt er figurjakt. Figurjakt siden det ble snudd opp ned på her, det meste her. Her kan mye snu veldig fort. Ja, det var... Jeg er jo imponerende av en 15-åring, og absolutt. Ja, det her er spennende. Da venter vi vel egentlig bare på at vi får noen omskytinger her. Ja, for det blir omskyting på sølle og... Eller hva? Det blir omskyting på sølle og bransje. Akkurat. Med Ole Mathias Fjellskogen fra Hemnes og Oddvar Hansen fra JFF Sarpsborg Omveien. Hvis lista mi stemmer sånn noenlunde her. Ja, nei, det var spenning helt siste slutt da, og, ja, og veldig, veldig overraskende. Her har skyttet Ola Berntsen skyttet i fullt hus 24 skudd. Og så, i hele dag, i hele dag og så tommeren på siste. Så er, det er nesten ikke... Det er nesten ikke så det går an å tro på det, vet du. Kanskje den fikk en bompatron som... Det, var det hagl i den patronen? Var det bare krutt? Ja, det var det da. Det er nok en og annen som føler at han av og til får noen patroner med litt for mye bom i, men... Ja, altså, hver gang jeg skyter med hagle, så sier jeg at jeg skulle egentlig hatt mer hagle i dem.
men det ser aldri ut til å være nok. Her jo grense for hvor mye hagle du kan ha, hvor store hagle du kan ha. Ja. Det maks 24 grams haglelading. Akkurat. Og så minimum 2 millimeter som størrelsen på størrelsen. Ja. Du kan ikke ha mindre enn 2 millimeter store hagle da. Nei, riktig. Så da gir det seg litt selv. I praksis vi skyter med 24 grams patroner og 2 millimeter hagle. Ja. Og du har mange hagle patroner da, altså. Det har du da. Ja. Ja, han var i hvert fall iskall hele veien inn, Loki, så det var ja, veldig bra. Jeg tror de andre gutta som ligger 2 poeng bak, de skal være glad for at de ikke møter han i omskyting, for det... Ja. Og den omskytingen, vil den skje nå med det samme, tror du, eller? Ja, det regner jeg med, at de bare får stablet om på litt ting her nå, så jeg tror at den kommer i gang rimelig kjapt. Nei, det var det. Og da det vel litt sånn frem og tilbake bort på der, og så blir den, kommer den omskytingen om sølvet og bronsjen. Ja. Og da var det... Hvem var det som var det? Ole Fjellskogen og... Nei. Det jeg som sier feil nå? Ole Mathias Fjellskogen og Oddvar Hansen. Oddvar Hansen, ja. Som skal skyte om henholdsvis sølvet og bronsjen. Og da... Kan jo dere som sitter og følger med på Facebook bare ta oss og se litt på litt stemningsbilder, oversiktsbilder så lenge, så skal jeg gå ut en tur og prøve å få tak i vinneren og se om vi kan få to ord med han her i studio før eventuelt omskytingen. Ja. Skal vi prøve det? Det kan vi prøve. Figuren som jeg har sluttet på, altså mink og ren. To slått, en dubler. Hvor heter det her ordet poengsyn på deg? Det kun oss som sitter her som kjente for høyre på deg skyt, for det blir ikke publisert i Milo. Kort serie, før begge to ferdig. Da kjører resultatet i løpet. Nordvar Hansen skal starte og skyte. Og Ole Mathias Fjellskogen er nummer to. Når Nordvar er ferdig, så noteres ned poengsummen hans. Ole Mathias gir jobben sin, og så kommer oss med en resultat. Skytteren knyttet ikke inn på standplassen, det er herlig bra gjør han.
Da er jeg litt usikker på om det er bare musikk som kjøres ut her, eller om det er meg. Men hvis dere hører meg, så sitter jeg nå her i studio og har fått den ferske NM-vinneren klar. Han er nå med og ser på at det skytes omskyting for sølv og bronsjen. Ja, er du glad for at du slipper å skyte og ha omskyting? Ja, ja, det var det. Du er fornøyd med... Ja. Innsatsen din? Kan ikke være hatt, da. Nei, jeg er helt enig med deg. Gratulerer. Ja. Steinbra skyting. Helt kanon. Ja. Vi snakket akkurat om det her i stad. Vi er veldig glad for at det ikke er deg vi skal ut og møte i omskyting her ute. For det... jeg har vært så heldig å se deg i omskyting tidligere. Og du er ikke en som gir deg, du er jo det. Nei. Nei. Du er ikke redd for å komme i omskyting heller? Nei. Nei. Ser du, skummelt å møte han i omskyting? Jeg er helt riktig. Ja. Føler du at ting har gått greit, eller er det noe som har vært vanskelig, eller har det vært lett løype? Hva tenker du? Nei, det har vært en grei løype, sånn sett. Ja. Du har klart å holde fokus hele veien. Ja. Finalen da? Ja, det var jo det var enklere enn løypa. Det var enklere enn løypa. Ja. Men du ser jo, det er jo noen av disse som har lå med 199 og 200 før finalen her som har klart å bomme. Får vi se. Hvordan går med han nå? Ja. Det vi har sett er at det er mange som har fått dårligere treff på den minken. Den som kom fra venstre. Hva tror du det kommer av, eller... Du traff jo bra, så det er, du vet ikke, Stig. Det er bra. Ja, hvordan tror du det går med disse som er ute i omskyting nå? Det så jo ut som Ole Mathias hadde kontroll her, gjorde det ikke det? Jo, det så bra ut det. Ja. Han er jo også... Ja, for nå venter du med resultatet. Nå er det lokket anvisning, så ja. Nå kommer ikke noen resultater før begge to har skutt ferdig. Så da er det bare å se hvem som hever hakla. Så, ja, og nå har de skutt ferdig, så får vi se. Hvordan har du tenkt å feire seierna? Nei, vi skal ut og fiske etterpå. Ja, det høres veldig bra ut. Det holder jeg med deg i. Nå får vi følge med litt nå, da. Så, ja, vi fører det. Høre hvem som tar det her. Så var det minken til Ole Mathias Fjellskogen. Såg ikke helt lurt ut det her. Og avvisersjefen ropa 10 poeng. Fortsatt lik det til Holger Bein. Begge to skjøyt 10 poeng på minken. Oddvar Hansen er 10 poeng på reven. Hvis du vil ha sjans på sølvet nå, så må du ha 10 poeng på reven. Og selvfølgelig hadde du 10 poeng på reven. Selvfølgelig. Da blir det enda en runde. Blir en runde til. Da må de skyte en runde til i omskyting. Hva er rekorden din i antall runder i omskytinga som du har skytet om noen medalje? Nei, jeg skytte jo 2 år siden. Ja. Da var jeg i finalen. Ja. Men da jeg lå som noe 16. Skytte meg opp til 6. plass. Og så det var ikke noe omskyting der da. Nei, men du har vært i andre konkurranser, så har du vært i omskyting på noe fylkesmesterskap. Ja, landsdelsmesterskap. Og landsdelsmesterskap. Jeg er ganske sikker på at du var i omskyting i landsdelsmesterskap i år også, ikke sant? Ja. Mange runder ble det der da? Det var ikke én runde med omskyting det. 4, vel? Ja, i hvert fall 4. Ja. Ja. Da får vi se da. Ja. Det var bevegelse i de figurene der. Han rister på huet, men... Er det spill for galleriet, tror du? Ja, jeg tror det er litt spill for galleriet. Det kan ikke se for fornøyd ut når neste mann kommer inn på plata. Nei, det er noe med det, skal skyte, vet du. Det er noe med det. Ja, publikum er spent å følge med også. Men Ole Mathias Fjellskogen, er det noen som har vært i mange omskytinger og mange finaler, så er jo han. Så jeg tipper han er kald og rolig og konsentrert. Ja. Jeg er klart. Da får vi se nå da. Vær så god. Ja, hvem av dem tror du kommer til å ta sølla? Har du noen favoritt her? Jeg har ikke noen mening om det. Du har ikke noen mening om det. Det var diplomatisk svart. Det som er sikkert er jo at vi får en junior, en veteran og en senior på ballen. På ballen.
Så det må vi si at... Det må jo kunne si at det en god fasit, det. Det en god fasit. Figurjakt er noe du kan holde på med fra du ganske ung til du godt voksen. Ja. Ja, får vi... Når begynte du å skyte, Loke? Hvor gammel var du første gang du skjøt konkurranse? Jeg husker ikke når jeg skjøt konkurranse. Det ikke så veldig lenge siden. Nei. Men jeg startet å skyte når jeg var fem. Startet når du var fem? Ja. Ja. Du startet ikke med hagle, eller? Nei. Har luftgevær og sånne ting, da? Jo. Ja. Ja. Ole Mathias Fjellskogen. Startet med 10 poeng. 10 poeng på begge to på første. På første. Så det Ræver. Oddvar Hansen. Du har gjort et strålende NM. Men det tar skottet på Ræver. Det kun du gjort litt bære. Du får 8 poeng. 8 poeng, 8 poeng på nummer 2. På Oddvar Hansen på Reven. På Reven, ja. Får vi se da, om det blir sølv eller... 10 poeng bære. Da det nummer 2. Og Ole Mathias Fjellskogen får en 10-er! Ole Mathias Fjellskogen skyter fullt hus. Da blir det 2 poeng mer enn Oddvar Hansen på den aller siste figuren der, som var Reven. Sølv til Ole Mathias Fjellskogen fra Hennes, og bransje til Oddvar Hansen. Da skal vi takke Lokeby for at han hadde tid til å stikke innom oss her og ta imot en gratulasjon. Ja. Så får du ha sitt fiske etterpå. Hva har du fiske med? Er du med flue eller sluk? Eller? Ja, begge deler. Begge deler, ja. Da får du bare gi gass og ta digerretten utover kvelden. Ja. Gjør det. Så får du ha gratulerer igjen. Lykke til videre, så håper vi at vi ser deg på toppen av pallen i året som kommer, og det jeg ganske sikker på at vi gjør. Det det ingen tvil om. Ha det. Ha det bra. Ja, da kan vi ta oss og kutte over på litt andre type bilder, kanskje, og så vente litt til vi får premieutdelingen. Så vi skal vel ha med oss den, skal vi ikke det? Ja, det spørs om vi rekker å ta med oss den. Det tar nok litt grann tid nå før den blir i orden. Så, men da kan vi kanskje bare si det at bilder fra premieutdelingen, det kommer på Facebook-siden til Enig og DFF senere i kveld. Det gjør jeg. Vi kommer til å legge ut litt bilder, og det kommer en liten artikkel også på Jakt og Fiske sine sider, og i blad som kommer i posten. Ja. Så da gjenstår det vel egentlig bare for oss, Vidar, og takke pent for oss her fra Ringebu. Ja. Og håper dere har hatt en interessant opplevelse med å se på figurjakt, og kanskje lært noe nytt også. Jeg vet, jeg har lært mye nytt i hvert fall. Ja, da, og neste sending vi skal ut med, det blir NM Elg. NM Elg, ja, fra Vang. Ja. Og det er den... Det er vel den 20. juli. Ja. Ja. Sånn cirka nå. Så da er det bare å følge med på Facebook-sidene, og det som er viktig å huske på for dere nå som da er på ferie og befinner dere i utlandet, er at nå kan man bruke datatrafikk, selv om du også er ute og farter. Så det er egentlig ingen grunn for å ikke ligge på en beach og bare tune inn på elgskyting fra Hedmarken. Elgskyting på Facebook på Hedmarken 20. juli. Da blir det finaler der. Så da er det bare å følge med på NJDFF sine Facebook-sider, og så ses vi da. Så da er det bare å avslutte her fra Ringebu. Takk for oss. Det er fra oss her i studio. Vidar Nilsen her, og jeg, Bjørn Kristoffer Kjelsrud, som sitter her. Ja. Takk for oss.